Skal vi måle en flate? Da går vi opp og velger flateverktøyet. Firkantet rom, så kan vi bare klikke i nedre venstre hjørne. Og dobbeltklikke i øvre høyre hjørne. Gir mengden et navn, og alle verdiene får vi på høyre side, som ser her. Rom som ikke er kvadratisk eller firkantet, klikker vi rundt i hvert hjørne, til vi kommer til nest siste punktet, og der dobbeltklikker du.